Hei igjen. I dag skal du få se hvordan man kan bruke en smart funksjon som heter replicate. Den ligger her oppe. Den ser ut som noe sånne masse greier som ligger oppå hverandre. Når du åpner den, så får du opp diverse alternativer her. Dette her er en veldig rask måte å kopiere ut flere stykker på. I stedet for å holde på å klippe og klistre og snu hit og dit manuelt og sånt. Så om du for eksempel tar en duplicate left, altså til venstre, ser du nå er begge de to markerte. Rammen går rundt begge to. Og så tar vi en duplicate right. Da blir begge de to duplisert til høyre. Og så kan du ha en ovenfor. Nå blir alle fire markert. Og så kan vi ta en duplisere ned. Nå er alle 8 markert. Og helt plutselig så bare på de 4 klikkene her, så har du da 16 stykker. Så bare ta bort det her, så vi begynner litt fra begynnelsen igjen. Ikke på hele siden full her. Og så kan man ta og speile den. For det som var nå, det vi gjorde nå først, det var jo bare å få masse helt like figurer, så alle peker til venstre. Om du nå tar og speiler den til venstre, så peker de på hverandre. Nå er det bare den som er markert. Og så kan du da ta og speile en oppover, og en til høyre. Så, nå har du plutselig en hver vei av alle veier. Eller alle speiles, de to speiler hverandre, og de to speiler de der oppe. Og her nede så har du, så du kan rotere igjen. Klikk på den, rotere igjen. Da får du en som peker 90 grader andre veien. Markerer du den og tar 2 kopier, så får du da blir den ikke 90 grader, da blir den det blir hele tiden i forhold til den som er der. Rotere 3 kopier. Så, nå har du plutselig 4. Altså du får en mer enn det du har. Så når du trykte rotere 3, så blir det altså 4. Den er gråmarkert, den her. Du ser det en som er gråmarkert, det er liksom originalen, og så er det 1, 2, 3 kopier av den. Så det blir totalt 4. Så, jeg tar bort alle det der jeg kan gjøre. Og så har du da rotere 5, og det blir selvfølgelig da 6 stykker. Og så har du også en rad med 3. Da blir det 3 helt like bortover, en rad med 3 stykker i. Og så kan du ta en rad med 4. Nå ble jo alle disse 3 markert. Tar du da en rad med 4, så legges det til ytterligere. Og så en kolonne. En kolonne er jo da nedover. Rad er bortover. Kolonne er nedover. Kolonne med 3. Så nå blir det totalt 3. Det er jo 1, 2 pluss den originalen som ligger der. Totalt 3. Og så kolonne med 4. Da får vi alle de som er markert ganger 4. Helt plutselig har du veldig mange. Her.
Så dette her er en veldig, veldig... Oi, oi. Dette er en veldig effektiv måte å få veldig mange kopier på. Enten mange helt like, eller speilvendte, eller roterte. Og så har du da den siste som også er veldig bra. Om du for eksempel skal lage mange like etiketter, eller til- og frakort, eller invitasjoner, eller hva du nå skal gjøre mange av, så kan du markere en, og så tar du fill page. Og da fyller den siden med så mange som får plass. Nå ligger det litt mellomrom mellom disse her, så du kan jo legge dem litt nærmere hverandre. Du ser at det skulle kanskje gå an å få inn en til her. Sånn. Og så kan du kanskje få plass til litt til her. Så dette er en veldig rask måte å lage mange kopier på, I stedet for å klippe og lime og sånt. Så pass på å bruke den når du skal lage mange like nå. Ja, ha det bra.